Hallo? Bengt Hornstvedt. Ja? Ja, det er Kristoffer Sina, forvaltning i Oslo. God dag. Ringer, du hadde en... Vi har fått en melding om at du ønsker å snakke med oss. Ja? Mm. Har du fått noen informasjon fra hun som ringte meg før i dag? Ja, hun ba meg om å ringe i stedet, fordi det var så uttale på hvordan snakker litt forbi hverandre, kanskje. Ja, og det var jo strengt at ikke nødvendig, for jeg sa det jo fra i rimelig god klartekst. Ok. Men da kan du kanskje si det til meg, for da har ikke jeg fått med meg alt. Ja, det altså du som har forfattet det siste avslaget på uførepensjon nå i desember 2013. Ja, riktig. Ja. Og da forklarer jeg den andre personen nå at jeg har, den annen i tolte så sendte jeg inn en varsling om... om seksuell fornedrelse fra NAVs såkalt spesialist Robin Holtedal, som du har basert ditt avslag på langt, langt senere. Og jeg kan ikke forstå hvordan en innklagespesialist som har beklaget inn til for det første NAV-direktøren Bjørn Gudbjørgsrud svarte meg etterpå per e-post, det mottatt, og det var også lenge før du satte avslaget. Hvordan, når han innklaget da for dette, og fylkeslegen og helsetilsynet, alle har fått kopi av dette, og selvsagt min advokat og behandler og flere andre, hvorfor blir da ikke, hvordan kan du da sitte og forfatte et avslag og basere deg på innklaget leges uttalelser? Altså når vi vurderer en sak så, og vurderer om vilkår for en ytelse, er oppfylt eller ikke, så legger vi oss på alle de innkomne faktaopplysninger vi har, og ikke bare på enkeltopplysninger. Vi ser på hele saken, og hva som har skjedd før, og hva som har vært begrunnelsen tidligere, og i det hele tatt, så vi baserer oss ikke på én uttalelse. Du forstår hva jeg forklarte deg nå, du forstår alvorligheten i det? Jeg hører hva du sier, ja. Ja, hvordan vil du... Hva vil du si til... Jeg vil ikke med deg om dette, det gjør ikke jeg, for dette er noe som ikke vedgår denne saken, så vidt jeg kan se. Det vedgår ikke denne saken at dere tar en innklaget leges uttalelse til inntekt? Dette kjenner ikke jeg til i det hele tatt. En lege som, det du snakker om, kan allikevel ha faglige kvalifikasjoner og gjøre den jobben som NAV betaler seg. Det en helt annen sak. Dette kan ikke jeg forholde meg til overhovedet. Jeg forstår at jeg ikke kommer noen vei med deg med det. Men på den andre siden så har jo du bare gått tilbake til den første legens utsagn fra 2012. Han som skrev en annen, altså han som sendte inn to erklæringer to dager etter hverandre, og ikke, du har overhovedet ikke forholdt deg til videre gang i saken, altså vi stopper opp ved første avslaget som ble satt for lenge, lenge, lenge siden, og etter mange, mange, mange overklagelser, og går tilbake til første leges utsagn som ikke var riktig, hvilket... Jeg skal forholde meg til alt det som har skjedd... Nei, men det har du ikke gjort, du har jo overhovedet ikke kommentert hva min advokat har anført de to, i sine to siste svar til dere. Dere har kun gått tilbake til den første legen har lagt alle hans uttalelser til grunn, og der skriver jurist i 2012 der at vi kan bevise med lydopptak at denne legen ikke har ment å trekke sin søknad om 100% uføretrygd for Hornstvedt. Det ligger som fakta til grunn i saken, og de lydopptakene har dere hverken kommentert eller spurt etter, og jeg lurer på hvorfor det. For denne saken er jo basert på helt... Ja, altså, men jeg kan ikke gå inn og diskutere enkelt sider ved saken som du oppgir og som synes å være veldig viktig for deg, og som vi ikke har kjennskap til, eller som vi... Dere har jo kjennskap til det når juristen har skrevet i sin innstilling. Det kan vi ikke. Du kan ikke konfrontere meg med lydopptak som vi ikke har spurt om, eller vi ikke har bedt om. Det er ikke de faktaopplysningene vi trenger for å vurdere om retten til uførepensjon er oppfylt. Men som det står i vedtaket, så hvis du er uenig i vedtaket, eller ønsker å kommentere det på annen måte, så kan du gjøre det, og det må du gjøre fortsatt skriftlig. Og siden du har en advokat, så kan du godt snakke litt med advokaten om dette, og de tingene som du mener å anføre mot den avgjørelsen som vi har tatt. Det står i forvaltningsloven at når en sak er vanskelig å fastlåst og i det hele tatt, så har man rett ifølge loven å kontakte og snakke med sin saksbehandler.
Ja, men du har ikke noen fast saksbehandler her I forvaltningen. Ja, men det jo du som har forfattet og saksbehandlet dette vedtaket. Jeg har gjort det, men jeg kan ikke gå og... Jeg kan ikke snakke med deg om enkeltsider ved denne saken. Det kan jeg allikevel ikke gjøre. Akkurat, da skal jeg rapportere det videre. Takk, hei. Ja, gjør det. Fint det. Hei, hei. Fint det. Flott, ja. Mm. Kommer ingen der, skjønner du. Jeg har rett, jeg har rett. Jeg vil ikke høre på deg, jeg kan ikke snakke med deg. 12.57 klokken, og I dag det fremdeles fredag 20. desember 2013. Jeg gidder ikke gire meg mer opp over dette her. Hun jo helt... Ja, jeg tror jeg avslutter.